Det tenkes, det tenkes. Hodet senkes. Sola gjennom vinduet gløtter. Varmer både hender og føtter. Vinden suser gjennom rommet. Kopper og glass og fat står tomme. Skyene på himmelen farer forbi. Alt mens jeg står i mitt dagdrømmeri. Dette er Dikemark. Det er et sykehus for sinnslidende mennesker. Sånne som meg. Men de fleste har jo sinnslidelser i en eller annen form. Det er ikke meget spesielt. Diagnosen min var Aspergers syndrom. Aspergers syndrom er en mild form for autisme. Den arter seg på den måten at man mister kontakten med offisielle virkeligheten, og at man på den måten også mister medmenneskelige relasjoner utenfor de syke samfunn. Men de syke samfunn er et meget godt samfunn, og et meget solidarisk samfunn, i motsetning til de såkalt friskes samfunn, som er beinhardt og usolidarisk. Kom igjen. Det er greit det at vi spiller en sånn runde, og så setter vi en ku, og så kommer streiten. Ok. Det er bra, Trond. Bass og trompet på melodien. Trond pleier å ta litt til, så før han pianisten går. Nei, det er helt krise, altså. Kan du ikke ligge på ryggen med en mikk der borte, da? Jo. Bein å gå på, det er en gave. Det skjønte jeg ikke før. Det har jeg skjønt nå. Hvorfor hadde du ikke bein å gå på det?
Nei, det var jo fordi jeg hadde ødelagt dem ved å hoppe ut av et vindu. Jeg forakter ikke de som prøver å ta livet av seg. Og jeg forakter heller ikke meg selv for å ha prøvd det. Nei, hei! Hei, Trond. Hei, hei. Yes, hvordan har det gått med deg? Ja. Meg er det bra med du da. Du ser jo så sprek ut. Ja, jeg går. Jeg ser det. Jeg har lyst til å sitere Chet Baker. For you are heartful of joy and gladness. Ba-da-ba-ba-da-ba-ba-da. So always look for the silver lining. Kind of fine. Hvis du ser rett fremover, hvem er det? Dara! Hei! Fly up to the moon, my blue balloon. Fly up to the moon, the moon. Fly up to the moon, my blue balloon. I once used to start with a man in the mirror and asked him to change his way, and so he did. Kunne du tenke deg å bli med ned på matta litt, så jeg får se hvor god balanse du har? Ja, nå får vi holde oss på matta. Jeg vet jeg greier å finne noen sånne litt mindre sterke punkter. Men det er ikke mange av dem nå. Utnytter du mine svake punkter? Nydelig! Og skift igjen. Jeg gjør alt jeg kan for å beholde en funky attitude. Homo ludens, lekende menneske. Må du våkne? Kommer ja, men... i gamle takter igjen? Du er langt borte nå. Ja, det er jeg. Få tak i meg! Hvordan merker du selv at det er så kritisk? Nei, det er at jeg skifter virkelighet. Hvilken virkelighet er det nå? En virkelighet som er totalt ukomplisert for meg selv, men som er veldig komplisert for omverdenen å forholde seg til. Hvorfor ble du psykotisk nå? Nei, det var kanskje fordi det ble for stort press mot meg som en følsom mennesker. Hva gjør du nå for å komme ned igjen? Da trenger jeg bakkekontakt fra omgivelsene. Hva kan jeg gjøre for å gi deg det? Du må gi en hjelpende hånd. Hjelp dem? Ja. Den hjelper meget bra. Glemt nøklene mine. Det er i de daglige, praktiske gjøremål at man får strukturen. Ja, hei, det er Trond. Det er Ellen. Jeg har rota vekk nøklene mine. Nå står jeg i bakgården hos mutteren. Og jeg finner ikke nøklene mine. Hva? Nei vel, da må du... Frode, kan du snakke litt med Ivar F. Andresen? Spørsmålet er om du kan gå bort til det rommet som er 15 meter unna deg. Save your love, my darling, save your love.
vel inn på det rommet, og så glemte han, eller fant ikke nøklene, så måtte han rekke bussen, altså. Så det ligger vel der inne, sikkert. Ja, det det som spørsmålet. Fint, takk, takk, takk. Jeg en nøkkelperson. Dette min nøkkel til vårt hus. Buongiorno alla casa nostra si chiama, eh? Tiene la nøkkel. Trond, første gang vi møttes, det var da besøkte jeg deg på Lien. Det ganske korrekt. Mm. Det ett og et halvt år siden. Det ganske korrekt. Mm. Og hva skjedde så? Jo, vi begynte med en gryte med kaldt vann. Som stadig ble varmere. Ikke sant? Ganske korrekt. Det veldig få som tør å involvere seg med selvmordskandidater. Men det gjorde du. Og det var fordi du var en kvinne med kraft. Du bakte deilige kaker til meg, og det satte jeg også veldig pris på. Husker du hva slags kake jeg bakte? Ja, det var fyrstekake. Hvorfor det? Fordi at jeg påstår at jeg en åndsfyrste. Jeg hadde kanskje litt romantiske forestillinger om det. Ja. Det å være på Lien og det å leve seg inn i de her rollefigurerne som du hadde gjort da. Og at det ikke var bare plussgalskap som du kallet det for. Med, ja. Nei, galskap både lidelse og nydelse. Mm. Mest lidelse. Ja, og den siden av det har jeg kanskje lært å bli bedre kjent med i løpet av denne tida. Ok. Også. Vi skal nå høre en skive med Bessie Smith. Hun var en svart blues-sangerinne, og utenom det så var hun også alkoholisert og lesbisk. Når du hører stemmer inn i hodet ditt, hva sier de stemmer? De sier at jeg skal bli en stor spirituell leder. Hva sier de mer? Det betyr i alle fall mye for meg at jeg ikke lider av profetsyken. Mm, hva betyr det? Profetsyken? Mm-hmm. Det en sykdom som gjør at du innbiller deg at du profet. Og jeg innbiller meg ikke at jeg profet. Nei, det ingen som tror heller da. Nei. Hvis ikke du tror det?
Nei, men jeg tror jeg har gaver til å se inn i neste øyeblikk. Lykken er da fremtiden strømmer over i nuet, sa Nietzsche. I kveld talte Gud til meg. Du har verken fått noe fet karakterbok eller lommebok, eller blitt populær i gjengen. Derfor skal du få noe veldig fint. Ditt hjerte skal bli fylt med glede. Han var opp og ned hyller, og han krøp som en liten oi-oi rundt omkring alle steder. Han kunne sitte i sofaen og se ut i luften, og bare stirre og stirre inn i evigheten. Og da var det ingen kontakt. Hun elsker meg! Ja, ja, men du, Trond, her. Her. Nei. Her har du vært. Ja vel. Ja, men du, hva er det du... Nei, jeg gidder ikke mer, jeg, altså. Å, ja vel. Er du sta og vanskelig nå? Hæ? Niks. Hva er det for noe da? Påståelig. Har ikke det omtrent det samme da? Når noen trekker seg ut av hverdagslivet og oppfører seg merkelig, så betyr det at de har kontakt med et høyere åndelig vesen. Å, hvem er det da? Holdt jeg på å si? Det er for eksempel en gud. Jaha. I himmelen. Ja. Autister er små engler. De har veldig mye godt i seg. De er veldig rene av sjelen, og de er veldig vise. Trond gråt hver eneste natt i mange, mange timer. Det var helt umulig å trøste han. Han var helt utrøstelig. Og så tenkte jeg, det må jeg gjøre noe med. Dette her stemmer ikke. Så gikk jeg til barnelegen, som sa, jo, her er det noe som ikke er riktig. Så henviste de meg til mentalhygienisk kontor for barne- og ungdomspsykiatri. Nei, gikk jo for lut og kaldt vann på hjernevaskeinstituttet. Mentalhygienisk institutt. Hva snakket du med han om da? Jeg snakket med han om skolen og sånne ting da. Men for vårs intelligente mennesker så blir det ganske intetsigende å gå på skole. Vi må utdanne oss selv. Dannelse og utdannelse kaller de det. Et århundre til med lesing og skriving, og selv ånden vil stinke. Hallo, Santa og Gernes Venneby, dette er Trond Bjørnes. Ja, du har vært her før du. Du er oppe i tredjeetasjen. Denne veien, folkens. Jeg gikk hos sangpedagog Arne Svenneby i mange år. Han stilte ikke særlig høye krav til normal behavior. God dag. Sett deg etter det, Atti. Ja. Og her kommer hele min bygget. Få vekk den bikkja nå, for satan! Hvorfor tar du din her?
Du må jo være klar, den der kjempebulldagen der. Han skremmer jo vett av ditt som kommer inn på meg. Nei, det gjør han ikke. Trond Bjerte sa det vi trengte. Ja. Ja. Det er bra. Ja. Ja. Nei, ikke den klemmingen der, for da blir du så betydningsfull. Du er en av oss, Trond Bjertnes. Du er ikke spesiell i dette. Dette er felles for oss andre. Pusten er et fellesskap, og ikke spesielt. Så når du lager en lyd, så er det for å fortelle at du, Trond Bjertnes, du er et medmenneske. Ja, jeg vil gjerne være det, i alle fall. Ja, så vær i pusten. Ja, det er det jeg jobber med. Det er bra. Møte fatteren, det gleder jeg meg til. Ok, så fortell oss det i lyden. Jeg gleder meg til å møte fatteren. Ja, også så dypt inn i kroppen som mulig. Jeg gleder meg til å møte fatteren. Nå var du patetisk, Trond Bjertnes. Å, unnskyld. Hvordan har du det, fatter? Ja, sånn. Midt på tre. Så der, ja. Jeg har det så der, jeg også. Ja. Er ikke det greit nok, da? Jo, på en måte. Ja. Jeg er glad i deg, fatteren. Og jeg vil slåss for deg, fatteren. Ja vel. Ja, det er jo vakkert tenkt. Er du glad i meg? Vil ja. Du slåss for meg? Ja, jeg vil det. Og jeg har prøvd å gjøre det på min måte. Det er meget bra. Ja. Jeg synes du er flink. Nei, det synes ikke jeg, men spørsmålet er om jeg er flink nok. Synes du at jeg er der for deg? Ikke alltid. Nei, jeg blir borte, ikke sant? Mm. Vi er en familie. Ja, vi er jo det, da. Selv om vi er spredd utover hele jordet, så er vi jo det. Og jeg er en verdifull del av den familien. Den er en veldig verdifull del av, ja. Ingen tvil om. Ja, det er du. Ja, men du skjønner, det er kanskje det er like med jeg som kanskje er vanskelig for å snakke om det som deg. Mm. Det er ikke sikkert at jeg er noe mer på giret når det gjelder det. Tvert imot, kanskje. Jeg eier fortsatt paradiset i mitt hjerte. Et hjerte fylt av søte barndomsminner. En stille aftentime fri fra smerte, der voksenlivets mas og jag forsvinner. Er det noen medmennesker her? Jeg er deres medmennesker. Love me or leave me. Takk for din varme, din innsikt, din poesi og din humor. Nå er tilstanden mindre psykotisk. Men jeg har det problem at jeg alltid hører stemmer opp i huet. Det er kronisk. Det er noe jeg må leve med resten av livet. Det kan la seg gjøre dersom en har litt balls. Har du litt balls? Ja, det har jeg.